til sofaen, Camilla. Tusen takk. Fortell, hvordan vi venner? How are we even friends? Yes. We are from the same city. Yeah. Yes. Nesten jeg fra bondelandet da, men vi sier jeg fra Tønsberg. Keep it short. Det en stor by, men det fortsatt ikke en stor by, hvis det mening. Nei, det veldig lite, men det Norges eldste by, det noe skryt av. Det det. Mm-hmm. Det hvor barn ler. Vi var på samme russebuss. Men jeg husker at når man hadde sånn, når man startet å lage sånn der privatbruker på Instagram. Ja, sånn fri. Ja, da var jeg en av, da følte vi hverandre, tror jeg, lenge før vi hadde møttes eller noen ting. Så vi ble egentlig kjent på grunn av det. Ja, det husker jeg. Og så husker jeg når det var sånn slåssfjell og sånn, så møttes vi og så... Var det bare sånn, vi følger med på Pripriv. Ja, Pripriv. Det flere som hadde sånn? Fordi jeg husker jeg følte sånn flere fra liksom Horten og... Ja, det husker jeg. Så hvis du også hadde sånn, send meg melding, så ikke vi... Det bare sånn indre Vestfold-greie. Den hit me up. Yes. Så, nei, vi var på russebuss. Det var vel der vi ble best kjent. Og så fant vi hverandre da fra russebussen og brukt vennskapet til det beste etter det. Ja, utnyttet deg til det fulle. Jep. Så i dag så tenkte jeg at vi kunne snakke om gutter og dating og sex, fordi er det en som har god idé, så er det deg. Kan ikke si sånn. Nei, men altså, du har jo en mastergrad. Ja, det har jeg erfaring da. Hva skal du etterpå? Vil du ikke si det? Nei, jeg skal litt av tur til... Nei, vi trenger ikke snakke om det. Kan vi ikke si du skal på date? Jo, det kan vi si. En enkel date. Jeg vet ikke, altså, man kaller det ikke date lenger. Nei. Det synes jeg egentlig litt, litt kjipt. Skulle ønske man kunne kalle det date. Hva kaller du det? Jeg føler at det skremmer folk. Ja, og det skremmer meg. Ja, det har du skremt meg også. Skal vi på date? Altså, det jo så mye forventninger til det. Jeg vet. Når jeg har vært på godtur-date, så har jeg sagt det ikke en date, men alle har vært sånn, nei, det jo ikke en date, det jo en date. Det jo det. Det en date. Hva ditt forhold til dating da? Nei, litt opp og ned egentlig. Jeg har egentlig, altså, hver gang så tenker jeg at, ok, men samme hvordan det her går, jeg skal bare, jeg lærer av det her, så finner man bare ut mer og mer, hva liker jeg ikke. Og man lærer jo å kjenne seg selv også dritgodt, sånn hvordan man reagerer i situasjoner som man ellers aldri havner opp i. Det sant. Det har jo du også en del erfaring med det siste. Ja, jeg har datet for min egen skyld. Det jo litt dumt, man skal jo ikke date for noen andres skyld, men jeg har datet fordi jeg trodde det var noe jeg trengte å utfordre meg på. Men det har jo ikke kommet noe godt ut av noen. Nei, men før så var det jo sånn, det var på en måte samme type typer du gikk for, på en måte. Og nå føler jeg at du er inn på en bane med en ny slags type gutt, som, hvor alle bare faller litt pladask. Og ja, han nå? Ja. Og ja, nei, altså, det bare snapping, altså. Det er ikke noe der, nei, men, egentlig. Nei, men før så kunne det være litt sånn, at du var litt sånn, ah, hvorfor liker du meg ikke? Mens nå er det litt sånn, ah, jeg liker deg ikke. Ja, det sant. Jeg har lært å kjenne, eller ha kontakt med følelsene mine, og så liksom skjønne at nei, men det ikke noe. Men så har jeg også tenkt at det jo snille gutter jeg har prøvd å date nå, for jeg har tenkt at siden det bare har vært slemme bad boys som har behandlet meg dårlig, og så har jeg prøvd nå snille gutter, så blir jeg så sinnet på meg selv for at jeg ikke liker dem. Men det jo ikke det at de er snille som er problemet, det jo det at de ikke... Er min type? Eller det vekker ikke noe i meg? Ja, men kjenner du den seksuelle tiltrekningen da? Nei! Nei, den tror jeg du må begynne å se etter ganske tydelig. Ja, det er den jeg må stole på. Ikke bare tenke at, ok, men det her virker som en fyr med fin stil og tatoveringer, og kanskje han grei, og behandler meg bra, men det sånn... Oi, hallo! Oi, hei, snøsken! Vi snakker ikke om deg. Nei, men det veldig sant. Men altså, jeg føler også at de jeg har datet er litt forskjellige fra hverandre igjen. Ja. Men de har samme fellestrekk. Og det det at de føler mer på meg uten at jeg har vært meg selv. Ja. Og at jeg må ha sendt melding og sagt, nei takk. Takk, men nei takk. Ha det. Ja, det er liksom... Men jeg føler at de blir så betatt så tidlig. Så det blir litt sånn...
Ja, herregud. Kan du ikke like meg like godt, men ikke uttrykke det så fort, på en måte? Fordi at det skremmer deg? Ja, men det gjør det. Og så, fordi det var vel i fjor jeg begynte å date. Og da var det først en fyr. Veldig snill og alt sånt, men det ble bare litt mye, kanskje. Mm. Veldig mye sånn... Det var bare sånne små ting som at vi kjente hverandre ikke så godt engang, og så skulle han liksom dra meg til å ligge på fanget hans. Mm. Og så var jeg sånn, jeg vil ikke. Men så var jeg sånn, det var, så, jeg tror jeg, det var som å dra en murskjerm, for jeg satt sånn, ikke røre meg. Og han ble jo skikkelig leise. Han sendte meg jo meldinger flere uker etterpå også. Og alle de guttene her, tror det er noe gærent med dem, som spør, er det noe jeg kunne gjort annerledes? Og det må man slutte med, for det er ikke personlig det med dating. Det handler om din intimzone. Ja, og det handler om hva man liker. Ja. Og hvis du ikke er, hvis det ikke blir noe av, så er det ikke noe galt med deg. Det er jo bare ikke riktig person for meg, liksom. Mm. Ja, absolutt. Man kan ikke ta dating så personlig, for da er det ikke noe gøy. Mm-mm. Jeg skulle ønske det liksom kunne være sånn, at man kunne date litt, og så måtte man, det måtte ikke være et press på å ses igjen, på en måte. Ja, absolutt. Åh, nei, jeg orker ikke. Jeg blir så stresset. Og nå har jeg bestemt meg for å ikke date mer. Men, ja, ok, sånn lojalitet i talking stage. Mm-hmm. Hva tenker du om det? Jeg er sånn, av natur. Ja. Men jeg hadde ikke forventet det samme tilbake. Altså, hvis man begynner å nærme seg eksklusiv, hvor man, la oss si man ses hver uke da, og man jevnlig møtes og har sex og er intim og sånt, og man begynner å ligne på et par, så hadde jeg ikke satt så pris på at det var noen andre inne i bildet, men hvis man bare snakker sammen og blir kjent, og det er veldig i starten, så har jeg jo ikke noe med det, liksom. Mm. Du? Nei, altså, jeg selv er jo sånn, jeg er av natur, hvis jeg først liker noen, som er sjeldent at jeg er sånn ordentlig betatt, da. Jeg føler jeg blir sånn småbetatt hele tiden, men det er bare så veldig kortvarig. Men hvis jeg først liker noen, så er det sånn, da får jeg ikke øyne for noen andre. Og da blir jeg automatisk veldig lojal i talking stage. Ja. Så da blir det litt sånn at jeg skulle ønske at ikke jeg var like lojal, for at, jeg føler aldri at de er det mot meg. Så ja. Ja, det er egentlig det. Jeg skjønner hva du mener. Og så blir jeg litt sånn, jeg har ikke lyst til å bare... med noen andre når jeg liker noen andre bedre, fordi jeg er redd for å fucke opp det. Ja. Så tenker jeg sånn, det burde jo alle tenke. Hvorfor tenker ikke alle sånt? Nei, men hvis man da liker de, det er ikke godt nok. Nei, men hvis man liker noen, så burde jo være naturlig at da har man øynene på den og ingen andre. Ikke sant? Det er jo naturlig. Preach. Men så finnes det jo de som er redd for å bli såret, eller mange gutter er redd for attachment og liksom alt det greiene der. Mm. Men også jenter, at man kanskje da holder seg busy da, for å ikke falle for en når man ikke vet om det er gjensidig og sånt da. Mm. Så jeg skjønner jo at folk gjør det også, men det er sånn, da føler jeg at det er sånn starten. Mm. Da finner man ut av ting. Mm. Men jeg skulle ønske jeg ikke var så lojal selv. Nei. Ja, men jeg, altså, jeg er liksom, hvis jeg først liker noen, så blir jeg sånn, jeg er liksom all in or nothing på en måte. Mm. Til tross for at jeg aldri har hatt kjæreste. Ja, det er sånn, du har aldri hatt kjæreste før. Nei, men jeg vet veldig godt med meg selv når jeg liker noen. Ja. Så jeg kjenner liksom, nå føles det annerledes ut. Og da blir jeg veldig sånn, hva skulle jeg si, ja? Hva snakker vi om? Ja, jeg ble litt oppslukt i at du ikke hadde hatt kjæreste før. Ja, det ble helt blankt. Jeg har vært oppe siden jeg var fem i dag. Du er helt kjær. Ja. Hun er en working woman. Og likevel tid til gutter. Ja, ja, ja. No time to lose. Ja, men jeg tenkte på det når vi spurte Rebecca her om dagen om hun hadde, hadde noen gutter i kikkerten eller noe. Og så sier hun, nei, jeg jobber så mye. Og så tenkte jeg sånn, og du ler. Og hun bare, ja, men jeg gjør det. Og jeg tenkte bare sånn, Camilla jobber hver dag. Og likevel. Prioriteringer. Ja. Har du noen red flags, liksom, på Tinder? På Tinder? Mm. Nei, altså, jeg føler det blir så basic, at det er sånn, altså, jo mer naturlige bilder det er, jo bedre, egentlig. Ja. Men jeg tenker veldig på sånn seksuell tiltrekning, når jeg er på Tinder. Jeg tenker ikke sånn, å, du ser ut som en fyr som hadde behandlet meg bra. Det blir mer igjen sånn, hvis jeg velger å møte dem. Mm.
som ikke ser så ofte, men ja, da blir det mer sånn, ser du som en fin fyr? Eller er det bare ja. Den seksuelle kjemien som kommer til å være der? Men det er jo også sånn, man kan ikke, jeg føler, det jeg trodde var det at man måtte gå for de som så snille ut. Ja. Men det du blir jo ikke tiltrukket av noen som er en ekstra pappa, liksom. Nei, jeg trenger liksom, du må, altså, være litt slem, liksom. Ja! Altså, behandle meg bra, men vær slem. Men også det at man kan spille hverandre gode i en samtale, at det er ikke vanskelig å finne på noe å si, for det Nei. Går så naturlig. Mm. Det er et veldig godt tegn. Ja, og ikke, altså, ikke ta deg selv så utydelig, og heller ikke ta meg så utydelig. Ja, word. Det er så mange ganger jeg sitter og lurer på, sånn, skal jeg skrive det fra levra, sånn som jeg hadde sagt det, eller du skjønner ikke personen det, liksom? Ja, jeg skriver 100% fra levra. Ja, det vet jeg du er. Så hører jeg ofte sånn, hvis jeg skal fortelle sånn der, ok, jeg fikk ikke så bra respons på det der, så er det sånn der, nei, hvis noen hadde skrevet det til deg, så hadde ikke du heller. Men du hadde jo det. Ja, kanskje. I think. Nei, men ja. Folk, altså, det er sikkert mange som tenker at herregud, hva for en nerd. Ja, men det er jo det, som er gøy. Ja, hva faen er gøy med å være kjedelig? Hvis ikke, du, altså, hvis ikke du skjønner det eller svarer på det, så er det sånn, ok, men da fucker ikke du med meg uansett. Nei. Så hvorfor, jeg har ikke lyst til å ha noe med deg å gjøre. Mm-mm. Period. Period. Ah, period. Oh. Har du men, noen... Du har jo litt mer X på Tinder enn... Ja, men det er, veldig, det er fordi det er så spesifikt. Ja. Fordi jeg bare synes ikke det er noe... YouTube har ikke noe å gjøre på Tinder, for eksempel. Mm. Sånn, ikke ta en sånn, skal vi lage YouTube-video sammen? Fordi, sorry, jeg blir ikke imponert. Altså, wow, ja. Den der tenkte du sykt lenge på, så originalt. Altså, nei, men gutter har mye å lære der, altså. Men det er sånn, hva da, hvis han har bildet at han jobber på Kiwi, så... Jeg hadde ikke skrevet, gjør du lave priser i dag? Altså, er du på lav pris? Ja, med mindre han er sånn som har 10 bilder fra jobb i klærne. Bare. Ja. Du har sett de der gutta med ferskvare bilder. Ja, også de der, de driver flekser. Sterke. På TikTok så står fra Kiwi og Rema 1000. Ja, det har jeg sett. Average flex, Rema 1000 flex eller ja, noe. Ja, ja. Jeg skjønner ikke noe av det. Ingen synes med MSX er en litt tight grønn genser. Uff, hjelp. Nei, men poenget er det at jeg synes ikke det er noe gøy. Nei. Fordi det blir litt sånn, hvertfall når man har litt sånn trust issues på når man driver med noe sånt som jeg gjør, så lurer jeg alltid på, er det for å få et navn på lista, for å kjasse til kompisene sine, eller er det fordi jeg er kul? Ja. Ja, men sånn, det skjønner jeg dritt godt, og det har vi snakket om før. Mm. Sånn, hvis noen gutter nevner deg til meg, så blir jeg altså sånn, ok, men er du i det hele tatt interessert i meg, eller synes du det er kult at jeg kjenner deg? Ja. Så jeg skjønner jo den 100%, at det kan føles likt. Men det er jo liksom sånn, det er så det overfladiske. Mm. Det er så drit. Altså sånn, hvem er som bryr seg egentlig om det? Altså, hvis folk ligger etter det overfladiske, og statusgreiene, det er så ungdomsskolegreier. Mm. Det er liksom... For meg så føles det ut som at du skal være den kuleste i klassen og mest populær. Ja, men gutter, altså gutter ligger jo med jenter for å imponere gutter. Ja, men hva faen? Var det riktig? Ja. Ja. Fordi jenter tar det de vil ha, og gutter tar det de kan. Mm. Så egentlig så er alle gutter homofile. Egentlig. Fordi alle gutter ligger jo for å bare imponere gutta. Ja. Det er så mange gutter også som er så redde for å bli, sånn som Linus, er litt stresset for å bli kalt homofil. Yeah. Og jeg skjønner jo at når ikke det er legningen din, så er det ukomfortabelt at noen sier du er det. Yeah. Noe annet enn det du er, liksom. Men ta det som et kompliment, liksom. Ja, yeah, når folk kaller deg traktorlesbek, ta det som et kompliment. Ja, jeg er det in heart, liksom. Yeah. Jeg står for det. Nei, men X generelt... Ja, ikke generelt. Ja. Kjør på. Gi meg det. Nei, jeg føler egentlig at jeg har et ganske sunt forhold når det kommer til X. Ja. Sånn X og red flags. Jeg blir mer sånn, jeg har kommet dit hvor jeg bare, er det noe som behandler meg dårlig, så synes jeg det er uattraktivt. Mm. Så jeg klarer å tenke på alle de tingene jeg ikke vil ha hos en partner. Tenker jeg på sånn, ok, han gjorde det, eller det, og det er uattraktivt, og det har jeg ikke lyst på.
Ja. Så det blir et slags ikk for meg. Jeg backer. Jeg backer. Jeg tenkte det ikke så dypt før, men det er jo åpenbart et ikk, ja. Man vil jo ikke bli behandlet som søppel. Liksom. Nei, ikke sant? Så det er sånn, hvis det er en fyr som planlegger ting med deg, og så holder han ikke det, du hører aldri noe mer, ikk. Mm. Ja, word. Uattraktivt. Word. Jeg synes også sånne i bioen til folk på Tinder, for eksempel, med sånne der, jeg er svigermors drøm, det er så... Ja. Jeg blir kvalm av å snakke om det. Ja. Eller når folk skriver sånne, sånne bioer som er ment til en person, men skriver det til alle. Sånn, nars hos deg i kveld. Og så blir jeg litt sånn stresset hvis de gir meg en sånn sjekkereplikk på Tinder. Og så føler jeg, oi, den kunne du utenatt, har du sagt den til flere? Pleier du å si? Jeg føler, enten så har de, jeg klarer ikke å skille mellom om de har game, eller om de bare sier det samme til alle. Nei, altså, jeg tenker bare at, altså, jeg tenker så lite naivt som det går an, føler jeg. Så jeg er sånn, jeg regner med at, altså, selvfølgelig har du brukt denne her til mange andre. Jeg er selvfølgelig ikke den som får den. Stoler ikke på noen. Nei, men altså, jeg har ikke lyst til å føle meg dum, så da bare tenker jeg at, jeg tenker det verste uten å la det gå inn på meg, på en måte, sånn at jeg, ja. Mm. Så hvis noen skriver noe sånt til meg, så tenker jeg mer sånn, ok, men hvor interessert er jeg? Jeg blir kjent med deg. Men når du swiper, og så har du, får du jo matches, håper jeg. Innimellom. Well, det har hendt. Ja, det har hendt. Så bra. Du har vel kanskje 5 da, å velge mellom. Jeg tror jeg har 10 ved sluttet av denne uka. Og når vi kan ikke si sånn, jeg vet at det er mange gutter som er sånn, hvorfor får jeg ikke matches? Ja. Fordi vi jenter får så mye... matches. Men jeg lurer på, fordi at hvis jeg er på Tinder, og så kan jeg liksom like folk, og så får man match, og så er det liksom kanskje 1 av 10 som jeg interesserer meg nok til å sende en melding til, eller noe. Yeah. Jeg vet ikke hvorfor jeg da matcher med alle de andre. Nei, ja, same. Jeg blir sånn, nei, jeg... det er bare så, jeg tenker sånn, åh, slutt med å sånn kresen da, ta han. jeg er sånn, ja, får se om han skriver nå. Ja. Eller får se hva han skriver. Ja. Så. Ja, og så i går så var det en som jeg bare... Jeg endte at han var fuckboy all the way. Jeg bare kjente sånn, han må være fuckboy. Mm. Og så tenker jeg at, ok, hvis jeg matcher med noe, og så sender han meg melding med en gang, da er han det. Det er teit å tenke sånn også. Men jeg bare, jeg er skadet. Så sender han melding. Å, det var veldig pen. Og så er jeg sånn, det er jo hyggelig, men jeg har bare ikke gitt noe svart på. Nei. Ja, men jeg vet ikke om du tenker sånn, men jeg blir veldig sånn at jeg tenker på samtalen fremover. Ja. Hele tiden. Så jeg blir sånn, hvis jeg er sånn, å, takk, å, du ser ikke så verst ut selv. Ja. Og så blir det sånn. Og så blir det ikke noe mer, så man tenker liksom sånn, ok, men det her kommer ikke til å gå noen steder uansett. Mm. Så enten så føler man bare må skrive og bare ha en vibe der, men man kan jo også vibe mer i virkeligheten enn det man gjør der. Det er sant, fordi jeg føler ikke det er fair å ha Tinder. Eller sånn. Fair? Ja, men av de folka jeg har møtt på Tinder, så er det ingen. Altså, jeg har bare skapt vennskap derfra. Det er ikke noen der jeg liksom har møtt på Tinder som har blitt noe mer. Mm. Det har ikke funket, så har det ikke vært riktig person, og så har jeg møtt dem, eller jeg har vel kanskje møtt 2-3 fra Tinder. Tre! En av naboen min, vi er gode venner nå, han har en annen dame. Jeg har ingen. Andre bor der, og han siste bor der. Ja. Jeg mangler en der. Så hvis det er noen som bor rett oppe i høyet her... Da er du neste mann. Pass deg. Nei, men jeg vet ikke. Altså, jeg er jo åpenbart ikke klar for det heller. Fordi jeg var jo hos terapeuten min på tirsdag. We're going deep now. Yes. Og da fortalte jeg om den siste som jeg datet. Hvor jeg sa klart og tydelig hele veien til personen at sånn, følg meg kvart av det, og det, altså sånn, forventninger stresser meg, bla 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 bla. Mm. Kjente plutselig en dag at, nei, her var det ingenting, så sendte jeg en melding. Man trenger ikke å skylde, man skylder ingen noen ting. Mm. I hvert fall ikke når man ikke har berørt leppene til hverandre engang, men... det er sykt. Ja, men så var jeg sånn, jeg har jo respekt for mennesker, så jeg tenkte... Nå har vi møttes et par ganger og blitt kjent, så da sender jeg en melding, og det var jo litt mer fra hans side enn meg, og fortalte det til terapeuten at sånn, ja, nå gjorde jeg det igjen, gitt, faen, jeg lærer jo ikke, liksom. Og da sa hun bare at, jeg tror kanskje du burde
har mest fokus på deg selv akkurat nå, og så slutter med å få så dårlig samvittighet for fordi du ikke føler noe tilbake. Mm. Og for, altså, det er jo egentlig, det går bedre for hver gang, holdt jeg på å se. Mm. Det er ikke det at jeg blir tent av å avvise noen, men jeg føler meg allerede så i et forhold bare av å liksom dra på noen dates med samme person, at jeg blir så jævlig keen på å dra ut på byen og pule. Men jeg føler, ja, men de guttene skal liksom, de skal erklære sin kjærlighet så tidlig også. Ja. Og på en måte, de skal sette et label på det ganske tidlig. Ja. Det er sånn, kan man ikke bare møtes mer enn 3 ganger og bare bli kjent, liksom? Mm. Og så se hvor det, hvor veien går derfra. Ja. Men jeg tror liksom, det er sikkert litt min skyld også, fordi jeg tenker, ja, jeg kan ta han med hjem og sove sammen, og så ser jeg hva jeg kjenner, og så blir jo det feil forhåpninger til han. Mm. Men jeg er egentlig sånn, jeg må kjenne på alt jeg kan, på en måte. Men jeg vet ikke. Jeg tror, altså det er jo veldig hyggelig. Jeg har jo gått i lenge og tenkt sånn, ingen liker meg, og ingen kommer til å bli glad i meg, og ingen kommer til å elske meg. Men så, men så kommer du går ut og manifester det. Ja, og nå, når de liker meg, så liker jeg jo ikke dem. Ja. Jeg tror bare ikke, det har ikke vært de riktige folka. Jeg tror du kjører litt for safe. Ja, word. Nå går det kanskje litt mer fordi du underbevisstheten er sånn, de her er liksom, de her er allerede litt forelsket der, liksom. Ah. De her kan du lett vinne over. Åh. Ja, det er for da, slipper du å føle på det du har følt før, hvor du er sånn, hvorfor går det ikke? Ja, jeg burde ta litt sjanser, og så, og så har vi snakket om at jeg trenger en som utfordrer meg litt. Ja. Sånn, bare sosialt og seksuelt, og liksom, en som tør å ta tak, og en som tør å være litt tør å gjøre det. Rebell. En liten rebell. Ja. Tørre, da. Tørre. Det er hvor noen folk sier det, som ikke er i gjengen vår, sier de tørre å gjøre det, så er jeg sånn, hvor fikk du det fra? Det er vår greie. Det her er ikke norsk, det her har du hørt fra oss. Ja, word, ass. Nei, så dating, det er ikke akkurat nå. Nei. Det kommer litt snart. Ja. Jeg kommer snart, og så skal vi dra ut på byen. Men jeg synes det er veldig tøft av deg å dra på dates midt i uka. Og liksom, det er jo mange ganger det bare har vært spontant også, virker det som. Ja, altså, jeg tar jo aldri inch til det. Jeg blir mer sånn, ja. Hvis jeg føler for det. Enig. Og så kjenner jeg litt på følelsen, sånn, ja, greit. Ok. Ja. Og så bare gjennomfører jeg det, og jeg er dritstresset. Det er ikke sånn at jeg tar lett på det. Nei, jeg tenker at du tar lett på det. Nei, det er overhovedet ikke. Men så er det sånn, du skal jo bare finne ut om du liker dem, og så får du bare prøve å slappe av. Mm. Og så ser du hvordan viben går, da? Det er veldig sunt, sunt tankegang å tenke at det handler om meg. Fordi det er veldig lett å liksom få dårlig samvittighet og tenke på den andre personen, men det handler jo om deg. Mm. Og følelsene dine for noen, og hva du liker, liksom. Ja, nei, jeg har jo tidligere vært veldig sånn, jeg kan se tilbake på folk som jeg har vært betatt av, og så er jeg sånn, jeg aner ikke hvorfor jeg har likt dem så godt. Nei. Jeg kan ikke forklare hvorfor jeg har likt dem. Det er sånn, det er fordi de har likt meg så godt. Ja. Og det er sånn, selv om det funker ikke, men ja. Man liker jo, jeg synes det er vanskelig å vite, ja. Det er vanskelig, og jeg tror, altså, det er jo det. Det har ikke kommet den rette, liksom. Mm. Fordi du vet jo hvordan du føler det når du liker noen og blir betatt av noen og er seksuelt tiltrukket, liksom. Det er jo, man skal jo ikke sitte og lure på det og prøve å kjenne på det altså, i flere uker. Det kommer jo bare. Og så sier kroppen ja, på en måte. Ja, det er noe inni deg som må være sånn, ok, jeg er intrigued. Mm. Jeg har lyst til å bli kjent med denne personen, jeg har lyst til å vite mer. Mm. Og kanskje kjenne at man fortsatt er litt nervøs, mm. og ikke tar så lett på det, at det er et bra tegn. Mm. Fordi da blir man litt sånn, da bryr man seg litt mer. Mm. Kanskje? Ja, fordi jeg husker, det var vel sånn i korona, så ble jeg jo superinteressert i sånne datingtips. Det var jo bare på TikTok, og vi sendte jo til hverandre og sånt. Vi hadde jo lange samtaler på Snap og om gutter og sånt. Og da var det kom plutselig masse på TikTok om at sommerfugl i magen er et dårlig tegn, men jeg synes ikke det, jeg.
Ja, sånn sommerfugler i magen et tegn på at det her noe du har opplevd før, så kroppen din prøver å dytte det vekk fra deg. Ja, hallo, slutt da. Det kalles traumer, og det noe annet. Men det viktigste av alt er å tenke på magefølelsen. Det har også terapeuten sagt at hodet føler jo en ting, hjertet et annet, og magen noe annet. Mm. Og hvis du skal høre på tankene dine, så er det så mye forskjellig, fordi du prøver å overbevise deg selv, og så prøver du å overtenke det og liksom grave i det, mens magefølelsen din har alltid rett. Altså sånn, magefølelsen min har kunnet tyde hvem personen har ligget med bak ryggen min, liksom. Med navn. Ja. Magen min vet. Same. Ja. Og det er jævlig skummelt, så man må slutte å liksom ignorere magefølelsen, fordi den sier faktisk hva som er riktig, for den har ikke tilknytning til huet og tankene dine. Mm. Og hjertet er vel litt mer sånn, hva som føles rett, og hva man liksom, om man elsker noen og sånn, bla bla bla. Mm. Men intuisjon? Intuisjon? Ja. Norsk, takk mamma. Norge. Den har som regel rett, altså lytt til magefølelsen din. Mm. Tør å gjøre det. Ja, fordi det har vært så mange ganger med gutter spesielt, som, hvor jeg har vært interessert, og så har jeg fått en magefølelse av sånn, man har funnet seg noen andre. Og man legger egentlig, man legger jo merke til en sånn adferdsforskjell i snap og sånt. Ja, ja. Men så bare tenker jeg sånn, nei, men han er sikkert opptatt nå, han er sikkert på jobb, og det er sikkert mye som skjer om dagen, og så prøver jeg faen meg rettferdiggjøre det. Mm. Og jeg skulle ønske at det var mer sånn at man kunne være trygg uten å drive og overtenke så sykt mye. Ja. Men man trenger fortsatt ikke å snakke med hverandre hver time. Mm. Man kan snakke, altså, less is more, altså, og hvis man er trygg på hverandre selv om det, det er jo... Mm. Ja, jeg har ikke lyst til å være avhengig av noen, eller? Nei, og den der... Bekreftelse... Man blir, det er jo det, det er jo en avhengighet. Man blir det, fordi hvis man hele tiden tør snapper, liksom, og så plutselig så svarer han deg ikke, så blir du helt sånn, hva er det jeg har gjort? Skrev jeg noe feil? Altså, han liker meg ikke. Og så går man helt sånn. Mm. Så kan det bare være det at han tenker sånn, ja, men nå har vi snakket, jeg er trygg på deg, da er det ikke noe vits å svare på et kysset fjes-selfie av deg, liksom. Mm. På en måte. Nei, men ja, akkurat. Jeg har jo vært sånn, tidligere, sånn, at jeg har overtenkt så mye, at hvis jeg har sett at han har sovet borte en lørdagskveld et annet sted, og jeg har tenkt så mye på han, sånn, er det noe mer der? Og så ser jeg at han sover borte et annet sted enn hjemme, så er jeg sånn, jeg bare blokker han på Snap. Det er sånn, no hard feelings, men jeg bare, I choose happiness. Ja, ja. Jeg har ikke lyst til å se det. Og det er liksom, altså, han kan kontakte meg på andre steder hvis han vil det. Ja. Det er ingenting som... The sky is the limit. Word. Kanskje du trenger litt terapi? Bare forslag. Ja, det... Men du har jo litt sånn... Du har jo trust issues. Altså sånn... Ja, det skal altså, jeg knekte for. Det skallet ditt er tykt, altså. Fordi faen, den gutten som ender opp med deg, den må jobbe hardt. For å si det sånn, altså, de har jo stått i det og vært sånn, nei, ja, du har sikkert tenkt sånn, du sov et annet sted, fuck deg, og han er sånn, nei, men, ja, men og det, du må kjempe for deg. Ja, men det er sånn, jeg er ikke den som blir sur og utagerer på den måten heller. Jeg gir silence treatment. Ja. Så det er sånn, jeg bare forsvinner, liksom. Ja. Og de tror sikkert, ah, men hun kommer tilbake, kommer til å grine, kommer til å ringe meg. Nei. Ja, det skjer ikke. Nei. Det er sånn, har du dritt deg ut? Altså, blokkerer jeg deg, så hører du aldri fra meg igjen. Mm. Jeg husker at du, siden du ikke hadde kjæreste før, så det var noen år siden eller noe, så hadde du en du var litt sånn, skal jeg si, holde på med? Liksom. Ja. Hvilket ord bruker man om dagen? Jeg tenker at hvis man har definert seg som eksklusiv, så kan man jo si at man holder på. Og så dere var det? Ja. Enda verre, fy faen. Og jeg husker jeg ble så sur, fordi du virket så... Du var så glad, og det var liksom... Det var en gutt du likte skikkelig godt og sånt, og så faen så var den med noen andre. Ja. Og jeg husker jeg ble så sinnet, for jeg sov og synde den natta. Mm. Det skjedde. Og vi bare, fy faen altså, noen skal faen meg fuck opp nå, og Camilla åpnet seg opp, liksom. Nå er hun er klar for å liksom... utforske det her, og så ødelegger han det. Mm. Og var ikke du ærlig med han om liksom,
vad du følte om ting før og... Jo jo. Nej, vi hade ju snackat om några dagar för eller han tog upp den samtalen att han inte hade lust att vara med andra. Ja. Ja, en lite god gammaldags selvsabotage då. Ja. Men alltså där sån jag tänker bara på det som alltså jag lärde väldigt mycket av den relationen. Och jag känner att du blir testad gång på gång på gång. Alltså universum kastar på olika tester och läxor till dig som du måste bara. Hvis jeg ikke hadde sett tilbake og lært noe av det der, ja. Så hadde jeg kommet i samme situasjon igjen. Mm. Så man må på en måte... Det er sant, men jeg synes også det er synd, fordi da er den terskelen enda høyere igjen da. Ja, jeg merker jo at det er jo selvfølgelig sånne triggers, mm. som er når man føler at det er litt samme greie, så kan man sammenligne litt på ja, tidligere opplevelser når du har blitt såret. Mm. Og så er det sånn, ok, nå skjer det her igjen. Ja, men det är ju en magefølelse då. Ja, for det finns mycket dritt där ute. Det gör det absolut. Alltså säger bara att det är gutter, det kan vara gutter och jenter. Inte mm. disse jentene här då. De är ju gulvärt. De gutta här är dritfete och de är lojala som fan, skönjer du? Skönt. Nej, men jag syns alltså man må ju bara se på allt som en erfaring och lärdom och sån alla människor kommer inte in i livet ditt för att vara där för alltid. De ska visa dig något eller lära dig något. Jep. Och ting sker för en grund och det syns jag att inte jag fan mig har tänkt på det tidigare när jag stått där i alla dessa situationships eller med Voldemort Charlie liksom. Varför kunde jag inte bara tänkt allt sker för en grund? Ja. Och det är sån betryggande tanke hvis man klarar faktiskt tro på det. Mm. Så føler jeg at da slapper man litt mer av, da. Mm. Men jeg, altså, man kan jo aldri være helt i den tankegangen. Men jeg tenker at så lenge man finner måter hvor man kommer til den tankegangen, mm. og ikke bare er og der nede hvor man graver seg ned, men at man kommer dit at, til fornuft, da. Ja. Så er det mer enn man kan forvente, fordi altså, alle har jo ups and downs. Man er ikke alltid, tenker ikke alltid... Klart. Klart. Nej, och när man är betatt av någon och förälskad så klarar man inte akkurat att tänka på något annat än hjärtat sitt. Nej, alltså det är sån grejt att man blir blind, mm. men man blir också blind på sin egen blindhet. Ja. Och man känner att det är fan med en förhäxelse. Mm. När man tänker över det. Ja. En spådom. Ja. Ah, jeg savner egentlig litt den følelsen å snakke med noen hvor det kribler i magen av å få en snap og ja. Man liksom man har hatt sex og så drar man og skal henge med dere eller drar på fest og så har man sånn jeg har hatt sex ja. Og liksom jeg skal ha sex jeg vet jeg kommer til å ligge med han, skjønner du? Jeg har ikke hatt sex siden 17. mai ja, og så er du jævlig gira og så er du på fors og tenker at å, jeg skal møte han i kveld jo, sommerfugler i magen og sånt sån kribling i magen. Vad snackade du om? Jo, du gläder dig till att få tissen penetrerat igen. Ja. Ja. Få hulas fyllt. Laxen dyppa i insjön. Herregud. Det är sån två såna jomfrur som som aldrig har sex med. Åh, nej, men alltså nu har jag gått så länge utan att ha sex att jag blir så nervös av att tänka på det. Ja. Jag glömmer alltid hur den första gången man har sex sen efter sån ett halvt år, hur är det liksom? Jag glömmer det varje gång. Mm. Och så sitter jag lika stressad. Men jag känner att man har ett mönster när det kommer till sex. Ja, absolut. Och det är vanskligt att komma ut av det. Det är också en slags avhängighet. Ja. Så kan du si at jeg har jo hatt flest one night stands. Og da føler jeg at det er et mønster hvor det er vanskelig å komme ut av. Ja. Og jeg føler at noen ganger så er det sånn, ok, nå må jeg ut av det her. Og så bare, for at jeg har jo mye mer lyst til å finne en som jeg har bra kjemi med. Mm. Men så er det vanskelig å finne en du liker godt da. Ja. Godt nok til å møte han flere ganger. Ja. Og så... Och så när du först tar en paus och så kommer du där dit. Mm. Och så kommer du där inte dit. Men du kommer tillbaka på samma. Ja. Tåget kör i samma väg. Ja, du tänker att okej, nu ska jag försöka ändra mig här. Nu ska jag bara ge folk en chans och så kanske du möter mycket dritt och så är det sån nej. Och så tränger kroppen och rus och så går du tillbaka i gamla spår. Ja, endorfiner ja.
Men det word, og jeg har sånn syklus at hvis jeg, altså, jeg kan ha sex, og så det et luksusproblem, for da det flere som byr seg, så står det friere på døra mi, og så jeg sånn, herregud, nå det mye å velge mellom. Men! Lukter sex ut av vinduet. Ja. De røde lysene er på soverommet, for å si det sånn. Monika står. Monika står. Helvete! Men, og så blir det stille. Lenge. Hvor lenge? Hvor lenge? Desember, vent da. Teller man da hele mai? Teller man med mai da? Nei, ja, du teller fra juni. Juni, juli, august, september, oktober, november, desember. Fitte, det 7. 7 måneder. Er det noen som skulle tro det sånn? Er det noen som... Ja, men jeg tenker sånn når man drar hjem... Med tre gode grunner. Ja. Men når jeg tenker over det, så har jeg ikke ligget med så mange som jeg ikke kjenner så godt heller. Nei. Det er liksom, det er sjeldent. Nei, men sånn som jeg føler egentlig at jeg er typ den eneste gjengen som ikke ligger med venner. Ja. Dere går liksom med for sånn trygghet. Ja, men det er, jeg er demiseksuell, ok? Jeg tror jeg er det, men jeg, egentlig da, så tror jeg de fleste er det, men ikke den generasjonen her, så det er uvant. Eller, før så var man mer demiseksuell. Ja. Som betyr at du må ha en connection til noen for å ligge med dem, eller kjenne dem, eller liksom. Mm. Men jeg føler jo det er jo generasjon one night stand, og generasjonen ikke føler på det. Jeg hater det. Ja, jeg jo. Åh, det er så mange ganger jeg havner i sånne perioder hvor jeg romantiserer faen meg alt. Altså, jeg kan romantisere at jeg står og lager kaffe. Så ser jeg for meg at det kommer en kjæreste bak og holder rundt meg. Ta sånn, på rumpa. Ja, jeg sånn, ah, for faen. Jeg må bare vente til det går over. Men, ja, men jeg kan være litt sånn, en gang etter jeg har vært med en jeg liker, så kan jeg være sånn, alt er good. Og så går det kanskje en dag eller to. Og så blir jeg sånn, i mitt hode og bare overtenker alt, romantiserer alt, og så plutselig så bare kommer det en tanke hvor det bare føler at nå er det noe gærent. Ja. Faen altså. Ja, ja. En dag. Hva er det beste, hva er det mest attraktive du vet om i senga? Det er når han får meg til å føle meg komfortabel nok. Takk. Ja, viktig. Egentlig. Mm. Og jeg vet ikke, bare en som... Det handler egentlig om seksuell kjemi. Ja. For jeg føler at jeg ligger med kjemi. Ja. Så, ja, ikke personlighet. Det skal jeg være ærlig. Jeg da. Så. Nei, så det er egentlig bare det som er main thing. At man kan... At man har den seksuelle kjemien, så det blir bare skikkelig spenning, og ting føles mer komfortabelt, man føler seg mer komfortabel med hverandre. Mm. Tørre å gjøre det du drømmer om å gjøre. Men det er, faen, du er heldig altså, jeg som finner det. Fordi jeg må være full, altså. Hvis ikke så funker det ikke for meg. Jeg kan ikke huske sist jeg hadde edru sex. Du har ikke vært full på 7 måneder? Jeg har vært full på 7 måneder, men jeg har ikke ligget full på 7 måneder. Nei. Og jeg har ikke hatt edru sex på mange år. Nei. Når du ikke du vet engang, da er det lenge siden, altså. Jeg må endre det mønstret der. Men sånn, å møte folk edru, sånn som gutter gjør hele tiden, føler jeg. Ja. Møte jenter edru, ligge med dem, dra hjem. Ja. Nei, det... Ja, men det synes jeg er litt skadelig. Mm. Altså du kan forsvare det med at når du drikker alkohol så kan man ta en vondeste, men jeg føler når man er edru så er det mer til det. Ja men jeg er jo altså, ekstremt kresen og edru. Ja. Så jeg er sånn, hvis jeg skal være villig til å... Men Therese? Therese? Hun er villig. Hun er litt med på ting. Margrethe er bare like jævlig. Ja, du må jo komme deg på banen igjen. Ja. Nei, men jeg føler at når du først kommer deg på ballen igjen, så det er det en vei, og det er oppover 2023. Ja. Tenk hvis jeg ikke ligger. Hvis jeg ikke ligger før 2023. Å nei, krise! Birthday sex. Kanskje jeg bare skal prøve å være jomfru. Bli jomfru igjen. Ikke ha sex på et år.
Det har jeg gjort. Ja, jeg vet du har gjort det, så jeg spør, kan jeg få noen tips? Hold den fitta tørr. Ja. Hold womanizeren I gang. Men jeg føler, det jo veldig forklarlig hvorfor man ikke har så mye sex også, fordi jeg har jo ikke akkurat hatt det tipp-topp, eller har vært veldig sånn, av og på med mine egne følelser om meg selv om dagen, eller sånn I år. Mm. Og så føler jeg at hvis man ikke har det så bra med seg selv, hvis man usikker, man tenker mye over hvordan man ser ut, eller kroppen, eller altså alt sånt, mm. så føler jeg at da det vanskeligere å invitere noen hjem til å se deg naken. Ja, men ja, altså, jeg jo ikke sånn super confident selv, altså man må jo fake it till you make it. Mm. Så det sånn, jeg må jo være full for å tørre det meste selv. Ja. Og det skal mye til for at jeg blir trygg på noen edru. Mm. Og det jo, det mye mer kjemi. Ja. Og man tør jo mye mer generelt når man har litt I blod da. Mm. Og så det egentlig bare, jeg vet ikke, jeg tror du bare må se litt etter den spenningen og ikke være så I hodet når du kommer til sex, og bare tenke på... Det bare liksom... Tenk på seg selv. Ja, nytelse, erfaring. Mm. Du single, du ung. Ja, jeg vet. You're on peak. I know. In your life. I should live my life, but it's difficult. Ja. Nei, men nå jeg I en rutine hvor jeg vant til å dra hjem alene, og så henge med snusken, og så våkne opp. Ingen å være redd for. Ingen å måtte gå på do etter meg. Jeg blir så stresset her hvis jeg har med noen hjem, og så skal jeg... Noen ganger så våkner jeg av at jeg må så jævlig på do. Men du kan jo bli med dem hjem. Ja, men altså, da ligger jo katta mi her og jeg leiser da. Ja, men du kan jo dra hjem når du vil. Ja, faen. Du har friheten aldri... til å dra hjem når du vil. Å, men jeg har aldri orket det å kle av seg, ligge I senga og så ta... Nei, nå skal jeg stå opp, for jeg blir så trøtt. Og det sånn, ja, lenge meg da. Og tenker jeg, hvis... Siden jeg ikke med så mange hjem, eller ligger ikke med så mange I hvert fall nå... Mm. Så føler jeg at hvis du heldig, så sover jeg der eller sånn, hvis du heldig hvis jeg ligger med deg så kommer jeg til å sove der jeg klarer ikke å forklare det en gang ja, men jeg blir sånn når jeg våkner og så sover, ja, man sover jo dritårlig når man sover med en man aldri har sovet ja, der ja. Så det sånn, når jeg først våkner og så tenker jeg at jeg må bare komme, jeg må legge meg Fordi da får jeg få sovet, da slipper jeg å ha hele dagen knekt. Men jeg har lært, eller det var en TikTok-psykolog, eller en psykolog som har skaffet seg TikTok. Selv har jeg klart TikTok-psykolog. Nei, han faktisk psykolog. Kanskje det jeg skal bli. Ja. Burde jeg lage karriere av det. Ja. Men han sa at grunnen til at man får så fylle angst over å ha gjort ting og sånt, fordi at når man drikker så går jo alle hemmingene vekk, ikke sant? Så man gjør jo ting som man normalt hadde ikke turt å gjøre. Mm. Og gjør ting som man prøver å begrense seg for å gjøre, edru. Mm. Så når man da våkner opp, edru, og tenker på hva man har gjort, så blir man sånn, man blir så flau, eller sånn, liksom, disgusta egen oppførsel. Nei, men du vet når de våkner opp, og så bare ligger du etter hvert, altså, jeg tenker at, bare komme seg hjem, jo mer... komme seg hjem på med jakka. Nei, men, ja, men jo mer du ligger der, og så begynner du å tenke, ok, trusa mi der. Ja, du planlegger en skrekk-ruta der. Og hvertfall hvis du ligger inner, så det sånn, jeg skal bare flyndre meg over der. Å, fy faen, det var, du vet, I fjor sommer, i fjor mai, så var det en som jeg fant I parken, holdt jeg på å si. Det helt fyrt. Ja, men han, altså, ja. Jeg gidder ikke å ta den historien nå, men altså, han var der vi spiste også. Ja, og så dro vi videre til parken, og så blir jo jeg noen ganger da, som regel, så blir jo jeg helt sånn kjærestete med den personen den kvelden. Ja. Da vet jeg om det jeg kan ligge med. Same. Altså, man skaffer en sånn vibe, det ikke det at man skal bli gift, men ja. Og så... Du lever en film. Ja, det bare alt nydelig den kvelden. Og så ligger jeg hos han, ligger med han, og så jeg skal da opp, fordi... Det var jo en annen, jeg kan ikke si navnet, men en annen venninne som var med på det, som lå med den andre kompisen. Og hun lovte meg å bli til morgenen, og så skulle vi dra sammen, hun stakk. Med en gang hun var ferdig. Jeg, ja, men det skjønner jeg, det var ikke de stua jeg på sofaen.
Nei, det var på rommet med han sovna. Ja. Under akten, så jeg skjønner at hun stakk. Ikke noe voldtekt her, liksom. Det er enten dra hjem eller voldta fyren. Ja. Nei, og da skulle jeg da stå opp dagen etterpå, og så, for det første fikk jeg ikke tisse etter vi hadde hatt sex, så jeg var sånn, å nei, nå kommer urinveisinfeksjonen, jeg fikk det faen ikke ut av blæra mi. Mm. Og så sovna vi, og så dagen etterpå så finner jeg faen ikke klærne mine, fordi det var så jævla rotete på det rommet, da, og det kles over overalt. Mm. Jeg måtte nesten så grave etter trusa mi. Og så var det jo lyst, jeg bare, ikke se på trusa mi, ikke se om det er utflod din, jeg ble livrett. Så det var sånn bikk etter jeg driter. Åh, nei. Hva faen har jeg tatt med meg hjem? Et tips fra oss da, ha en escape-plan da, når du er med noen hjem som ikke du kjenner så godt, som du vet du vil komme deg fort ut da. Mm. Og jeg synes liksom, hvis folk sitter og tenker og hører på podcasten her, og tenker sånn, ah, fy faen, dagens samfunn, du er en del av det. Mm. Ikke legg skylda på oss. Vi har bare to pene jenter som prøver å overleve. Mm. En verden full av sultne løver. Period. Period, period. Oh. Ja, og så follow your gut. Ja, lytt alltid til magefølelsen. Det er for meg et tips jeg skulle fortalt meg selv når jeg var 40, holdt jeg på å si, og ble forelsket en gråstein. Mm. Følg magefølelsen. Ja, og hvis det er ting, altså, du kan ikke kontrollere noen, så slutt å kontrollere noen, og bruk energi på å kontrollere noen, for det går ikke. Mm-mm. Du må, altså, observere, og så ser du hvordan er egentlig den personen her. Ikke, altså, ikke gi dem en oppskrift på hvordan de skal behandle deg. Nei, og heller ikke liksom vent på at de skal gjøre noe. Fordi hvis han hadde lyst, han hadde gjort. Hvis han hadde, ja. If he wanted to, he would. På engelsk. On English, så. Og så akkurat det med dating, ikke ta det personlig, får du den meldingen, eller sett pris på at du har fått en melding. Hvor noen var ærlig med deg. De kunne valgt å ghoste deg, liksom. Men de velger å være ærlig og oppriktig med deg. Og så ikke tenk at det er din skyld, eller at du har gjort noe galt, for det er ikke noe galt med deg. Det er bare ikke riktig person for den personen det er snakk om. Mm. Og hvis det, ja, altså, hvis det er noen som gir deg mer tårer enn glede, jævlig klisjé, vet. Så heller tenk på det som, ok, det her er uattraktivt, og det her enn å være sånn, ok, men ok, det er kanskje et lite red flag, skal kanskje tenke på det, men hvis du tenker på det som at det her er uattraktivt, det her, altså, så blir det liksom, det blir mye lettere å komme seg videre og glemme fyren, eller dama, eller hvem enn det skulle gjelde. Også sånn, jeg har merket at hvis det er jeg som sender melding og sier at det her funker ikke, og personen liksom, altså, når jeg sier at vi kan være venner, så mener jeg jo det, men jeg mener jo ikke at vi skal fortsette å snakke hver dag da, fordi da går du fra, da går du fra det ene til det andre uten noe pusterom. Mm. For meg så funker ikke det. Jeg blir oppgitt av det grann der. Jeg er litt sånn, selv om det er jeg som skuffa i gåsøgne et annet menneske med at det ikke gikk lenger, holdt jeg på å si, så er det ikke bare den personen som må ha space, og den personen, det er det eneste følelsen som gjelder, for det er en grunn til at jeg ikke ville noe. Så jeg må også få lov til å få space. Altså, det er to personer i det. Ja, jeg føler når man er sånn, ok, men vi kan fortsette å være venner, så er det mer sånn, hvis vi møter hverandre ute i offentligheten, så sier vi hei og gi klem og kan catch up. Mm. Men vi trenger ikke spise middag sammen i morgen, liksom, eller henge sammen til uka, eller ha kontakt generelt, da. Mm-mm. For meg, når jeg merker at det her er det ikke noe, så blir jeg litt sånn, jeg vil ha avstand. Mm. Fordi, altså, når en annen person vil mer, og dere fortsetter å snakke og henge, så da feeder jeg bare, for han har jo ikke noe tap, ikke sant? Mm. Så jeg sitter jo bare der og gir han det han vil ha, fordi at da slipper han å føle på noe, på en måte. Mm. Eller ta det enda. Ja, ja. Og da blir det bare verre for begge parter. Så om noen sier at de vil være venner og sånn, så ikke send melding med en gang og være sånn, skal vi ta en kaffe neste uke? Fordi mest sannsynlig, så det er ikke bra for deg, og det er ikke bra for den andre personen. Nei, men altså, hvorfor vil man ha noen som ikke vil ha deg uansett? Word. Hva er vitsen med det da? Herregud, så dårlig selvtillit man får av det. Uattraktivt, han vil ikke ha meg. Ja. Ikke gå etter noen som ikke vil ha deg. Jeg skjønner ikke hva, jeg har gjort det selv, men hva er det man får ut av det? Det er uattraktivt når noen ikke vil ha deg. Ja, det er det. Man skal kjempe for hverandre, liksom. Ja. Og hvis noen sier, hvis man sender en melding, og så sier man at jeg er ikke klar for noe nå, så, altså, det kan være mange grunner, ok? Det trenger ikke å være
akkurat nå så jeg ikke klar. Det kan også være jeg klarer ikke å føle noe, eller jeg ikke der i livet, eller altså sånn, man må ikke bare ta alle ord i en setning og vri og vende på det, og få det til å passe med ditt hode, liksom. Mm. Det, jeg synes, da blir jeg så opp... Altså, jeg vet det er teit, fordi et annet menneske har følelser, og de, det er jo hyggelig at de følte noe for det, men jeg blir oppgitt, jeg blir sånn... Ja, men det er sånn, hadde det vært rett person, så hadde man kunne klart å jobbe seg sammen gjennom de tingene man måtte jobbe med selv. Ja. Så det er jo en grunn til at man må bare akseptere at det er en av partene som ikke følte det helt, og så kan man heller komme seg videre, og den personen slipper å bruke mer av tiden din. Jeg tror veldig mange folk er sånne fiksere, som jeg ser der, ja. Som skal, fordi man mest sannsynlig har ikke blitt behandlet bra tidligere, eller det er liksom sånne ting, så blir man sånn fikser, people pleaser, man lar folk gå over grensa di, og man kan godta jævlig mye dritt. Kan jeg fortelle en morsom historie ja, til deg? Ja, fortell. Nei, det var en vibe, og så jeg og hun jeg bodde med før hadde med hver vår gutt hjem. Ja. Og så var jeg litt sånn, ok, jeg angrer jo på vei hjem. Ja. Så jeg var sånn, jeg bare gikk inn på rommet, og så nesten låste meg inn på rommet. Og så satt han i stua, og så måtte bare hun jeg bodde med da sitte og fortelle han at jeg sliter sånn psykisk. Nei. Og liksom måtte bare prøve å kaste han ut. Okay. Ja. Fordi jeg var så jævlig pøsser selv at jeg tørte ikke stå i det, rett og slett. Ja. Og så var han sånn, han dro aldri. Og han var sånn, ja, men jeg skal fikse henne, og jeg har vært i Milla, og jeg kan fikse henne. Ja, Milla fikser alt. Hva faen? Å Gud, det endte at man da glemte lommeboka, hadde AirTag på den, så... Yes. Ja, så da kom han jo tilbake og hentet den. Ja, men takk, nei, takk Gud. Det var en kompis av som kom på nasj, og så... tok han med seg lommeboka, bare, skal jeg ta med den her, liksom, så kan jeg levere den til han, liksom, og vi bare, takk! Oh, så kommer vi på døra hans. Åh, digg for deg. Ja. Ja, men det er jo sånn, hva skal man gjøre da? Liksom, det er ikke alle som er komfortable med å være ærlig, og jeg vet, men samtidig, man skylder dem ikke å være helt ærlig hele tiden, for det er jeg. Man kan si en liten hvit løgn når det er en one night stand. Ja, jeg tror ikke jeg hadde hatt lyst på den fulle sannheten hvis det kom til at det jeg synes ikke du er så attraktiv, jeg kjenner ikke helt på den tiltrekningen, altså, da er det bedre å si at jeg sliter med meg selv og jeg føler ikke noe mer for deg og du ser ikke noe mer, ser ikke at det her kan bli noe mer, mye bedre å si det enn å være slem. Hva skulle jeg sagt med han som satt her i sofaen med meg liksom? Skal jeg sagt, nei, du er litt for feminin for meg, det er ikke helt min type, og jeg bare synes du snakker veldig rart. At han hadde jo vært helt krise. Ja. Tenk hvis man skulle vært dønn ærlig. Sånn, nei, sorry, jeg tror jeg har følelse på at du spiller på det andre laget, men ikke vet jeg på en måte. Jeg kan ikke si det. Da sier jeg bare, jeg følte det ikke, jeg sov alene i natt. Fordi det var jo så sant. Du kan jo si at jeg føler ikke at du bringer frem min feminine energi. Og da gutter tar imot det. Wow! Hva da? Hva mener du? Jeg er jævlig maskulin. Men så maskulin energi er. Jeg synes at folk må slutte å skulle prøve å fikse folk helt. Ja, fikse deg selv i stedet for meg. Ja. Fordi om et menneske ikke vil ha deg, så hjelper det ikke at du skal tenke sånn, ja, men han er det sikkert vanskelig, han har sikkert vært i noe annet før, jeg kan være det, jeg kan hjelpe. Han føler deg ikke for en grunn. Hadde han følt noe for deg, så hadde han sagt, jeg liker deg skikkelig godt. Ja, jeg bare har noen ting, bare sånn at du er klar over det, så det kan bli en bumpy ride. Men det er... Da er han interessert. Mm. Sender han en melding og sier, sorry, jeg er ikke ute etter noe. Mest sannsynlig så betyr det at det funker ikke. Mm. Fordi han likte det ikke godt nok. Mm. For å være helt ærlig. Og hvis du kommer for en jente. Yes. Jente til jente, gutt til gutt, og gutt til jente. Eller? Elsk hva du vil. Intet skjønn. Alle skjønn. Binær. Binær, heter det? Jo. Jo. Det er så masse her i verden vi ikke har opplevd enda. Be yourself. Know your worth. Ja, kan jeg bare si en ting? Hvorfor er det så rart at folk ikke klarer å tenke at man kan ha forskjellige legninger eller identifisere seg som andre ting? Når vi faen meg bor på en planet av så mange andre planeter i et solsystem, i så mange sikkert andre solsystemer, og man har utforsket mer av verdensrommet enn av havet på jorda. Mm. Da synes jeg kanskje. Da tenker jeg astrologi med en gang. Det har vært fullmåne de dagene her. Jeg har sovet så dårlig. Selv, jeg har ikke sovnet. Det var det, for jeg har faktisk på telefonen min på Widget Smith, så har jeg når det er fullmåne og ikke liksom. Ja.
Ja, men akkurat når du kommer til det der, så, liksom, ja. Altså verdensrommet og solsystemet, ja, mm. Så er det sånn, det har klart å bli liv på jorda. Ja. Og de har jo funnet liv på Mars, er det ikke det? Eller tegn på... Jeg elsker sånt, men jeg blir så mindfucked. Åh, jeg klarer ikke, da blir jeg helt sånn... Og, ja, men sånn som fullmånen nå, da. Mm. Altså, sånn, jeg visste ikke at det var fullmånen en gang. Så sier en kollega til meg sånn, du, har du merket noe til fullmånen, eller? Ja. Og jeg er sånn, ja. Ja, men man har... Farmor også er veldig sånn, nei, i dag er det fullmånen, da får ikke jeg sove, vet du. Mm. Men det er faktisk... Sant, ja, men altså, tenk deg, det er jo liv på jorda, og vi er i verdensrommet. Det er mange andre planeter rundt oss. Og så tenk deg all den energien som har klart å gjøre at det blir liv på jorda. Ja, og energi kan ikke forlate jorda engang. Ja, og hvorfor skal det ikke ha noe å si på hvor de andre planetene, som også har mye energi, ja. Står i forhold til jorda? Hvorfor skal ikke det ha noe med oss å gjøre? Åh, jeg har ikke tenkt på det sånn. Smart. Også, i stedet for en flyvende mann der oppe som folk ja, hva faen? Har forskjellige navn på. Eller en Tesla-bil oppe i verdensrommet. Den kan også ha noe å si. Jeg tror på Teslaen oppe i verdensrommet. Det gjør jeg jo. Nei, men jeg må bare si noe kjapt. Altså, jeg vil ikke anse meg selv som veldig spirituell og astrologisk... bla bla bla, jeg tror på litt forskjellig alt på en måte, mm. Men når jeg leser horoskopene mine så blir jeg like forpauset hver gang, for alt stemmer jo faen meg på prikk, ja. Og jeg pleier å lese det etter måneden har gått, ja. For å sjekke om det faktisk skjedde. Ja, det skjedde. Så noen forklarer meg det som sier at det krystaller og astrologi bare er kent, forklar. Men altså, det er ganske generelt, man kan jo finne ting, altså tenk så mye man opplever i løpet av en dag. Ja. Ja, ja, så kan man jo også få... Hvor mye man føler på. Hvor mye opp og ned det går. Ja. Og så kan man jo også få det til å passe. På en måte. Så man kan jo også tenke seg til sånn, ja, men det gjorde jo det en gang. Ja, det faen av meg. Mm. Jeg kunne sikkert lest ditt horoskop og vært sånn, nei, faen av meg. Ja, ja. For det står jo så jævlig sånn kryptisk. Generelt. På en måte. Ja. Så, nei. Mm. Det er alt for mye i denne verden som vi ikke vet til at vi skal sitte og mene at ting ikke går an, tenker jeg. Mm. Bridge, be open-minded. Yes. Har ikke jeg snakket så sykt mye engelsk? You English-speaking girl. Jeg har med Vegard. Woo. Slay. Slay queen. Ok, jeg tenker at nå har vi snakket en evighet. Vi har snakket i over en time, faktisk. Ja. Yeah. Vi kunne sikkert holdt på lenge, vi. Ja, vi elsker jo gutter og datingprat, vet du, yeah. Og sex og fitte og alt. Yeah. Det er jo det beste vi vet. Yeah. Kunne vi hatt mastergrad eller doktorgrad, så hadde det vært i det. Ja, yeah. Meldt oss opp. Men tusen takk for at du ville sitte i sofaen min og svette. Ja, tusen takk for at jeg fikk komme. Koset du det? Ja. Altid en ære. Jeg håper det blir bra. Ja. Yeah. Og så, hvis dere hører på den på Spotify, så må dere huske at den finnes også visuelt på YouTube. Hvis dere vil se trynnet til gjestene jeg har med, eller meg, bestemt selv. Og gjerne rate podcasten i Spotify-appen, for det er positivt for meg. Så snakkes vi i neste episode. Ha det! Ha det!